Programmet er laget i samarbeid med Epler er godt, bakte epler er enda bedre, og innbakte epler, det det beste. Det skal vi lage da. Vi begynner, ikke så veldig overraskende, med et eple. Vi skal hule det ut. Du kan bruke en kniv også. Og da det bare altså, skjære ut her hvor du ser denne stilken. Skjærer vi rundt på denne måten. Det viktigste at du får ut steinene, og at du får et lite hulerom. Og det skal vi nemlig fylle med. Nå det runde og hulet ut, og da skal vi lage digge. Og det tørket blåbær, og så har jeg valnøtter, sånn. Hakk det ganske fint opp, for det skal jo da på plass inni der. Så skal vi ha dette opp i en bolle. Nå skal vi ha i sukker, vi bruker brunt sukker. Vi tar i 4 spiseskjeer, en til hvert eple. Så skal vi ha i kanel, altså kanel og epler og sukker. Det er noen ting som bare hører sammen her i verden. Rører vi rundt. Da fyllet klart, og nå skal vi lage det som skal omkranse eplet, og det butterdeig. Jeg skal kjevle ut den her. Jeg har kjøpt den ferdig. Det liker de juks. Kjeveren så stor og tynn vi klarer. Da har vi den ferdig. Vi tar et eple. Så vi fyller det med blandingen vår. Det du kommer til å grise, det bare tar du og børster vekk. Vi har litt grann smør på toppen. Så hensler vi deig med egg som henger sammen. Så pakker vi den sammen. Pass på at du pensler godt rundt hele eplet på utsiden. Til slutt har vi da etter beste evne formet noen sånne blader. Vi legger dem på. Ok, disse skal vi nå sette inn i ovnen. Den skal være 220 grader. Så gjelder det å følge med, for det et sted mellom 35 og 40 minutter antagelig. Og i mellomtiden så tar vi titt på han her. Jeg har dratt til Norges miljø- og bioteknologiske universitet på Ås. Her jobber Johannes Øydvin med å avle frem økologiske eplesorter som passer i det norske klima. De fine de altså. Ja. Jeg er litt imellom at dette kan ha vært Adam og Eva. Så. Ja, ja det de utgangspunktet var at vi skulle finne noe som vi kunne dyrke uten å sprøyte. Ja, og da får vi dette. Ja, og det må være pent. Det må smake godt. Det skal helst være litt crispy. Ja. Saftig. Du vil ikke slå av på noen ting. Du skal ha alle fordelene i tillegg til det, ja. Til det at det resistent mot det. Og helst skal det være sånn at hvis de har bare ett eple å dele, så skal de slås om skrotten. Men da prøver jeg dette her. Så må du ta et saftig, godt jaks. Men da gjør jeg det. Det i hvert fall saftig. Fantastisk eple. Når jeg spiser sånn eple, tenker jeg, det jo egentlig bare sånn eple skal være. Det var jo flott. Jo, det det. Han jobber også med å dyrke frem vinterepler som kan høstes senere på året enn vanlige epler. Kan jeg ta et eller annet? Ja, du kan ta et. Du må ta med deg et. Kan ikke du fortelle meg hva som forskjellen på høsteeple og vinterepple? Ja, et vinterepple det har vanligvis litt mer syre. Men dette vinterepplet det har ikke fått noen navn eller? Nei, det har ikke navn. Det har ikke navn. Det skal være litt saftig. Jeg har et forslag. Det kunne kanskje hett Kristoffer, kanskje? Ja. Eller er det bare damenavn? Det er faktisk et damenavn. Det er så typisk. Så kan ikke jeg få mitt eget navn på dette eplet. Nå har vi vært inne her i sånn ca. 37,5 minutter. Og jeg synes at de begynner å se
veldig fine ut, altså. Se her. Og det... Det som så gøy med det her, at det lukter altså ordentlig, rett og slett, eplekake av det her nå. De ser jo veldig ikke ut utenpå, og siden du har følt med, så vet du hva som inni. Og da vet du også hva du har å glede deg til. Vær så god.